I dag har jeg en liten hårvideo å dele med dere. Den passer veldig bra hvis du har kort hår, som er ganske sånn rett avklept, og det jeg skal vise dere er hvordan man kan sette i extensions, uten at man får et sånn skille der ditt eget hår stopper og extensionene begynner. Det kan være veldig vanskelig, spesielt hvis håret ditt er veldig rett avklept, eller hvis du har veldig tjukt hår. Jeg har begge delene, så det har krevet litt prøving og feiling for å finne ut av hvordan jeg skulle få det til å se ordentlig ut. Men jeg har kommet frem til en ganske grei måte, og det er ganske enkelt og ganske fort. Og det funker også veldig bra hvis at du vil beskytte ditt naturlige hår, fordi at du slipper å bruke noe som helst varme eller noe på det til vi beskytter under denne kreasjonen her. Så jeg skal bare komme i gang. Beklager at det ser sånn her ut på håret i dag. Så nå ser jo ikke håret mitt ut, for nå har det vært oppi en dott. Men det er ganske tjukt. Du ser det ikke så godt nå, for det er krøller, men det er klept av ganske sånn rett av. Det jeg skal begynne med er å dele inn øverste biten av håret mitt. Og så skal jeg bare feste opp med et strekk. Det ser ganske komisk ut, men nå kommer magien. Så det man skal gjøre nå er å ta frem litt hår fra hver side. For det vil hjelpe med å skjule festene. Og så bruker jeg et lite hårstrekk til å bare feste håret bak i vanlig hestehale. Sånn. Og så bruker jeg bare flette dette håret her, fordi at målet er å skjule det så godt som mulig og få det til å ligge så flatt mot hodet som det går an. Og så fester jeg det bare med enda et lite hårstrekk. Det funker best med små sånn gummihårstrekk i motsetning til sånne store strekk, fordi at det ligger mye flatere mot hodet og mye lettere å skjule det. Hvis du bruker store strekk, så kan det se litt klumpete ut. Så det jeg bruker å gjøre nå, er at jeg stikker fingeren inn i håret, og så bare trer jeg fletta igjennom, sånn at den på en måte kommer opp her. Og så gjør jeg det samme på andre siden, bare at jeg tar den ned der. Og så bare dytter jeg den inni der. Og så holder jeg på plass, mens jeg bare fester den med et par små kliper. Det holder seg som regel ganske godt, så du trenger ikke nødvendigvis å bruke så veldig mange kliper. Men det er greit å bare sette noen der for å være ekstra sikker. Sånn der, da har vi fått skjult mesteparten av håret ganske bra. Alt det håret vi har satt opp nå, det er det håret som vil ha kommet stekkende ut når du har i extensionene. Og det gjør at det vises ganske godt at det er extensions. Så nå er det på siden jeg har satt i håret. Og jeg bruker å starte med de som har 3 små klipper på seg. Så det er greit å børste gjennom der før du setter på. Så starter jeg bare nederst, som om jeg ville gjort det på hvert annet hår. Så
så tar jeg en til med 3 klyper på. Og så bare setter jeg det oppå den fletta som vi lager. Du fortsetter bare med det helt til at du har fått festet ekstensjonene helt opp til skillet. Og før jeg tar ned det her, så liker jeg å style de små tustene jeg lot være ute. Sånn helt ut ifra hvordan ekstensjonene er stylet. Dette funker på krøllehår, det funker på slett hår, du kan gjøre hva du vil, men siden disse ekstensjonene allerede er ganske slett, så bare sletter jeg mitt eget. Så tar jeg ned håret som jeg har satt i strekk. Og så lager jeg skyllen der jeg bruker å ha den, som er på siden. Så tar jeg ned like mye hår på andre siden. Setter dette tilbake opp i et strekk. Og så sletter jeg bare det håret som jeg har tatt ned. Du trenger ikke nødvendigvis å dele håret inn like mye som meg hvis du har tynnere hår enn meg. Men jeg har ganske tjukt hår, så det er lettere hvis jeg deler det inn. Så tar jeg ned litt mer hår, og gjør egentlig akkurat det samme som jeg gjorde i sted. Og bare setter resten opp i strekk. Så bare sletter jeg dette håret også. Nå har jeg slettet alt håret som er her oppe. Så foreløpig så ser det egentlig ganske greit ut. Du kan la det være sånn her. Men jeg liker å ha litt mer fylde i fronten, så jeg har en til med 4 klips på som jeg skal sette i. Da bare egentlig setter den litt sånn hvor enn jeg føler for. Så bare kaster håret opp igjen. Og en fin pannelugg. Og så setter jeg den bare helt i front. Så er det bare å slippe ned resten av håret. Og fikse det sånn som du føler for. Og så kan du jo så klart style det så mye som du vil. Krølle det, slette. Du kan legge mye mer arbeid i det enn hva det jeg gjorde nettopp. Dette tok 10 minutter, så det går ganske fort. Men det ser veldig naturlig ut, synes jeg, når man ikke har de hårtustene som stikker ut overalt, for de er godt skjult i den fletta vi har baki. Så jeg kan vise dere hvordan det ser ut bakfra. Så det ser ganske naturlig ut, synes jeg. Så nå vil jeg bare takke for at dere så på videoen.
Legg gjerne en kommentar hvis dere har lyst til å se mer hårrelaterte videoer. Jeg var faktisk frisør en gang i tiden, før jeg ble tatover, så jeg kan en ting eller to om hår. Og hvis dere har noen tips til forbedring, så vil jeg veldig gjerne høre det, for jeg er veldig ny til det her. Hvis dere har noe annet dere har lyst til å se, bare legg igjen masse forslag. Gi videoen en tommel opp hvis du likte den, og abonner til kanalen min. Så snakkes vi igjen senere. Ha det bra!